men det jeg tror jo at veldig mange husholdninger egentlig først nå i høst merker fullt ut hvor mye dyrere alt har blitt. At det først nå utover mot jul i år, at du kommer til å se, jeg vil se de første tegnene til at noen banker sliter med de yngste kundene, at de ikke klarer å betale lånene. Det var oppslag i dag i avisen om inkassosaker på unge kunder. Og at når det tårner seg opp, så tror jeg nok kanskje at vi får en litt sånn moderert rentebane. Det kommer til å bli en sterkere ettervirkning av det de har gjort enn det jeg tror de ser for seg.